Og han, Ormli fra Orkdal idrettslag, 32,5 meter i sitt første hopp. Og han. Start nummer 15, det er Benjamin Slottvik. Han landet der. Og han gjorde Sigurd Grand Prix fra 10 års årslag til 6 meter i første omgang. Stå på en fjerde plass, og det tok på 35 meter. Mest opprykk startet med 19, Lars Jakob Dike, best idrettslag, 30,5 meter i sitt første hopp. Thomas Viken vinner skilag, 27 meter i sitt første hopp. Det er start nummer 21 som kommer. Er neste oppgjør, og det er Rishi Velupillai. Han hadde 34 meter i første omgang, representerer Liabygda idrettslag. Nummer 24, Oskar Alexander Haftlund, Nordbygda, løpens tid. Han hadde 33 meter. Lars Ødemark fra Kolbekameraten idrettslag. Jørgen Vedal, Rælingen Sykvik, Romerik Papp. Det er nært. Hva du hadde? Skal jeg ta det, ja? Og han lander. Han går på en andre plass etter første omgang. Og det er Martin fra Årvoll idrettslag. 27 meter i første omgang. Kristen Hagendalen, 26 meter i første hopp. Og hatt nummer 30, Anders Mælum fra Funes Skiløperforening, 29 meter i sitt første hopp. Det er Martin Plato Gunnleiksbrun fra Tolga idrettslag. Han gjorde 25 meter i sitt første hopp. Og Brynni Hansen fra Nanset, 26 meter i sitt første hopp. Sjetteplass etter første omgang, det er Thomas Tørrestad fra Funes Skiløperforening. Han hadde 34 meter i første omgang. Det er Ståle Moenlid, representerer Høydals idrettslag, 25 meter i sitt første omgang. Nytt opp hopp. Og blir målt til, vi er 34,5 meter på Lars Aspeth. 38, Torius Krog fra Høydalsmo. Han fikk notert 25,5 meter i sitt første opp. Det startet med 39, Anders Steinsolt Olsen fra Nanset idrettsforening. 9,5 meter i sitt første opp. Jeg må konsentrere meg om Bill. Ja, gjør du det?
Og i 8 minutter er startnummer 41, Jarl Magnus Ryder. Han hadde et langt hopp på 38 meter i første omgang, og innehatte da førsteplassen. Det var så mye røst på døren. Og nå strekker han seg igjen langt ned, Babur. Blir høy. 248,1 og inn på en førsteplass så langt. Neste hopper ut er start nummer 42. Det er Kenneth Hennings mot Fredheim. Representerer Nams i det slaget til 27 meter i forstått. Og nå får han tre. Det er Magnus Ihle, representerer Jardar i det slag. Stiller 32,5 meter etter første omgang. Det er Iver Lysfoss Hegstad, representerer Finest i Løperforening. Står notert med 33,5 meter etter sitt første hopp. Hegstad som er 45. Hågen Reiten fra Tullag i Øreslag. 31 meter. Og det er Morten Andre Oppgård fra Alta Idrettsforening. 26 meter i sitt første hopp. Hesteplass etter første omgang, det er Thomas Tørrestad fra Tornes Skiløperforening. Han hadde 34 meter i første omgang. Det er Ståle Moen Lid, representerer Høydals idrettslag, 25 meter i sitt første omgang. Nytt godt hopp, og blir målt til 34,5 meter på Lars Aspets. 38. Torhjul Skråg fra Høydalsmo. Han fikk notert 25,5 meter i sitt første hopp. Det er start nummer 39. Anders Steinsolt Olsen fra Nanset Idrettsforening. 9,5 meter i sitt første hopp. Det var bare bare. Jeg tror det var bedre. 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 Jeg tror det i 8 minutter er start nummer 41, Jarl Magnus Ryder. Han hadde et langt hopp på 38 meter i første omgang, og innehatte da førsteplassen. Det var så mye røst på døren. Og nå strekker han seg igjen langt ned, Babur. Blir høy. 248,1 og inn på en førsteplass så langt. Neste hopper ut er start nummer 42. Det er Kenneth Hennings mot Fredheim. Representerer Nams i det slaget til 27 meter i forstått. Og nå får han tre. Det er Magnus Ihle, representerer Jardar idrettslag. Stiller 32,5 meter etter første omgang. Det er Iver Lysfoss Hegstad, representerer Finest i Løperforening. Står notert med 33,5 meter etter sitt første hopp. Hegstad som er 45. Hågen Reiten fra Tullag i Øreslag. 31 meter. Og det er Morten Andre Oppgård fra Alta Idrettsforening. 26 meter i sitt første hopp. Det er 12 år, det er start nummer 47, Mats Bjerke Myhren fra Søre Ål idrettslag. Og han strakk seg til 34,5 meter i første omgang.